Jernbaneanlegget Stavne-Leangen er navnet på en omkjøringslinje som skal forbinde Dovrebanen og Nordlandsbanen, slik at godstogene ikke behøver å kjøre innom Trondheim stasjon. Vi kommer her med toget sørfra, passerer Selsbakk stasjon og får øye på Trondheim. Nå er vi kommet inn på Stavne-Leangen-linjen, der vi først ser den store stålbrua over Nidelva. Denne provisoriske brua som tyskerne laget, må bygges om, fordi den ikke tilfredsstiller våre krav til en jernbanebru. Ved Lerkendal kommer vi til Søndre Portal for den 2700 meter lange tunnelen. 200 meter av tunnelen er drevet gjennom leire, og 2500 meter gjennom fjell. Vi kommer først inn i jordtunnelen. Den er sirkulært tversnitt og er utstøpt med betong. For at den bløte leira ikke skal renne inn og fylle tunnelen, blir det arbeidet under overtrykk. En lufttett vegg blir støpt i den ytre delen av tunnelen. Innenfor er det såkalte arbeidsrommet, hvor det arbeides under et lufttrykk av opp til 1,8 atmosfærer over det normale. For å komme inn i arbeidsrommet må folkene passere en såkalt sluse, hvor trykket økes gradvis. Nei, stopp, sier oppsynsmannen. Har du vært hos legen? Alle må nemlig legeundersøkes før de overhovedet får slippe inn i overtrykket. Og legen går grundig til verks. Det tas senkningsprøve. Han ser etter at øregangene er åpne. Og så tar Sjøste blodprøven. Selv om alle som arbeider i overtrykk regelmessig blir undersøkt, hender det likevel at en og annen blir syk, og da må han straks til legebehandling. Og først må han, så rart det en høres, bringes inn i overtrykk igjen. Til dette bruk har legen en egen sykesluse på sitt kontor. Vanligvis går arbeidet sin jevne rytmiske gang her som på andre arbeidsplasser på jernbanen. Og før dagens slit tar til, stiger så arbeiderne inn i slusen. Og så stenges døra og trykket settes på. Det stiger riktignok ikke så fort som jeg har fått det til her, for innslusingstiden er 15-20 minutter. Og hvordan får en så lufttrykket til å stige? Jo, det greier disse elektrisk drevne kompressorene. Maskinene krever omhyggelig stell og påpasselighet for at ikke noe skal klikke og bringe folkene i fare. Og arbeide under 1,8 atmosfærers trykk betyr det samme som arbeide 18 meter under havoverflaten. Og mens maskinen arbeider, sitter folkene i slusen. Og når trykket der er blitt like stort som trykket i tunnelen, kan døra åpnes. Arbeidet begynner. Driftsmåten kalles skjolddrift. Skjoldet er en stålsylinder med 8 meter i tversnitt, og en lengde av ca. 5 meter. Skjoldet presses fram 75 cm om gangen ved hjelp av oljetrykksdomkrefter. Og dette er maskinene som skaffer oljetrykket. De to maskinene kan tilsammen levere en kraft på skjoldet av 2000 tonn. Her er selve domkreftene. Det er 20 stykker av dem, hver på 100 tonn. Skjoldet skjærer seg inn i leira. Etter hvert som skjoldet kjøres fram, må det måles og kontrolleres at den holder riktig retning og høyde. Det tåles ikke mange millimeters avvikelse, og oppsynsmannen påser at alt går riktig for seg. Domkreftene er kjørt fram så langt de kan komme, og så er det bare å ta av den provisoriske stemplingen på stuffen og gå i gang med å grave og få leiermassene unna. Vanlige spar vil ikke monne noe her. Denne redskapen ble først brukt, et spablad påmontert en pressluftjakkhammer. Men spaden suget seg fast i den tunge leira, og det gikk for sent.
Dette går bedre. Det er en amerikansk idé. Kniven, som er et ganske smalt skjær, og trekkes ved hjelp av en såkalt nok med elektrisk motor, skjærer ut en svær pølse av leira. Den utgravde leira blir lastet i vagger og kjørt ut. Også disse vaggene må passere gjennom en sluse for å komme ut, men til det bruk har en egen sluse. Bomkreftene trekkes tilbake. Samtidig med at gravingen pågår, holder ring av ferdigstøpte betonglameller i bakkanten av skjoldet. De skal danne foreløpig avstivning av veggene i tunnelen. En betonglamell kjøres inn. Det er 14 slike lameller i en ring, og bredden er 75 cm. Monteringsarmen svinges ned. Lamellen skrues fast til armen. Og som viser den på et ur, svinger armen lamellen på plass. Det er ikke mye klæringsmonn, og det gjelder å få lamellen på rett plass. Ved hjelp av bolter skrus den fast til nabolamellene. Fugene mellom lamellene stappes med trehull, og fylles så med sementmørtel av en spesielt hurtigbindende sort, såkalt allsement. Til utstøpningen brukes injektor, og til slutt kommer ingeniøren med sin teodolitt og kontrollerer at retningen og høyden stemmer. Vi kommer så inn i fjelltunnelen. Den ble drevet helt maskinelt. Den første tiden ble det nyttet vanlige pressluftbormaskiner med handmating og bor av kullstoffstål, som måtte vesses opp etter få decimeters boring. Senere gikk den over til de lettere og mer moderne knematermaskiner som kan betjenes av en mann, og som enda under tiden kan klare seg alene. De nyeste borskjær, laget av hårmetall, gjør boringen til en lek. Når alle 30-40 hullene er ferdigboret, skal det las. Dynamittpatronen, eller gubbene som de gjerne kalles, pakkes godt inn i hullet ved hjelp av en lasstokk. Tennpatronen med elektrisk tenner settes på plass. De elektriske ledningene kobles sammen, og det kontrolleres at kontakten er i orden. Det første som sprenges er midtpartiet, den såkalte kutten. Et sekund etter kommer neste rad bordhull, og videre den ene ring utenom den andre i 5-7 tett påfølgende eksplosjoner, som til sammen utgjør en salve. Og her går den. Dynamitten har gjort godt arbeid. Men noe løst fjell står igjen i taket og veggene, og dette må fjernes så ingen får det i hodet. Moderne lastemaskiner hiver den utsprengte massen opp i vaggene. Og så kjøres de fullaste vaggene med elektriske akkumulatordrevne lokomotiver, og massen tippes i fylling utenfor tunnelen. Slik ble arbeidet drevet med tunnel gjennom jord og fjell ved jernbaneanlegget Stamne Leangen. Denne linjen får vesentlig betydning for godstrafikken, og vil avlaste Trondheim stasjon.